Hei! I dag skal jeg farge håret mitt med Casting Cream Gloss. En pleiende toning som gir et glansfullt og naturlig resultat. Og det tar de første grå, om du har noen da. Den er også uten ammoniak, får en behagelig duft. Bra, ikke sant? Det er ikke noe problem å farge hår hjemme, men bare pass på at du er bra forberedt. Det er viktig at du leser nøye gjennom instruksjonen. Glem ikke advarselstest for allergi 48 timer før du skal farge håret. Trykk ut litt farge på en bomullspinne og påfør deg bak øret på et område som er like stort som en enkroning. Lukk tuben godt. Vent 48 timer, og pass på du skal hverken dekke, gni eller vaske bort prøven fra huden. Hvis du har veldig langt eller tykt hår, så trenger du to pakker for at det skal dekke hele håret. For beste resultat, velg en nyanse som er nær opp til din hårfarge. Jeg bruker nyansen 500. På baksiden av pakken kan du lett se hvordan fargen matcher din hårfarge. Alt du trenger finner du i forpakningen. Instruksjon. Fargekrem. Fremkallingskrem. Etterbehandling. Og hansker. Vask ikke håret før du farger, så får du et bedre resultat. Jeg bruker en gammel t-skjorte eller et håndkle for å beskytte klærne mine mot flekker. Og ikke glem å ta av deg smykker. Siden jeg vil ha effekt i hele mitt hår, så følger jeg metode A. Nå setter vi i gang. Sånn! Fukt hele håret, tørk med et håndkle, og børst gjennom med en børste. Jeg har et superenkelt tips som beskytter deg fra fargeflekker på huden. Ta litt balsam i pannen, bak ørene og i nakken, og så får du ikke flekker på huden. Smart, ikke sant? På med hanskene, og begynn å blande. Skru først av korken fra tuben med fargekrem, og deretter lokket på fremkallingskremen. Ta tuben med fargekrem, og klem hele innholdet ut i flasken med fremkallingskrem. Lukk flasken godt, og rist grundig. Skru straks av toppen på flasken for å unngå fargesprut. På tide å påføre. Del opp håret ved hjelp av applikatorflasken, eller du kan bruke en kam. Påfør blandingen seksjon for seksjon ved hjelp av toppen av applikatorflasken.
Så til lengdene. Fordel fargen helt ut til tuppene. Bruk hele fargeblendingen. Det er dumt å kaste. Masser blendingen jevnt inn i hele håret for å få et godt sluttresultat. La fargen virke, og sett timeren på 20 minutter. Dette er et produkt som ikke drypper, derfor kan jeg gjøre noe hyggelig mens jeg venter. Nå er det på tide å skylle ut fargen og anvende etterbehandlingen. Husk å bruke handsker når du skyller håret for å beskytte hendene. Da går jeg og skyller ut fargen. Når du skyller, tilsett litt lunkent vann og masser håret. Masser håret mens du skyller ut fargen til vannet er helt klart. Påfør etterbehandlingen og la den virke i 2 minutter før du skyller igjen. Nå er håret mitt ferdig farget, så nå er det videre til den beste delen. Nå kan jeg føne, style og børste håret mitt akkurat slik jeg vil ha det. Jeg farger alltid håret hjemme. Det er praktisk, og det gir et bra resultat.